Det var en gang, det var et sted. Den røde sola hang og stirra ned på ei øde mark av stein og grus. Og ei smadra dør i et åpent hus, og den svarte elva rann forbi. Og den svarte elva. Sånn, ja. Veldig bra. Fisk på første kastet. Så får vi buret. Det er tung. Nei, ikke egentlig. Var du sliten hjemme? Ja. Sånn, ja. Kjempebra. Kjempebra, Kristian. Tungt? Var det tungt? Det var det. Er det første? Første laks, ja. Gratulerer. Det er viktig. Og sola har en lang vei å vandre. Og sola brenner inn. Det var det sønt. To skikkelser sang. Fisk. Ja. Bingo. Det var bra. Thank you.
Nå setter han ut, altså. Sånn. Ja, han skal ut! Der. Ja, det er noe helvete begynner. Jeg skal ha en flyr bære all når disken ut. Oi! Skal han ut? Ja. Kom igjen, gutten min. Han har fått tak i stor disk her en gang. Ja, den er en flest disk første dere har fått i år. Nå er det en sånn. Det er alt for mye melke, vet du. Nei, rånblanding. Du faen, det er jo... Det var en stund vi hadde bare sånne svære, vet du. Hvor gammel du er? Nå var det da, før krigen. Den skal ut? Ja, den skal ut på den der. Tren inn på huet da, vet du hvordan du tren inn på. Det er lenge siden du har fått ut på den. Skal du få den av den jævla, eller? Bare til høyre eller venstre? Han har en fin jævla. Sånn netting foran. Når den kommer i vann, da begynner svelleprosessen, da lokker egget seg. Fysiologisk vann. Engler i snø, sin egen sang. Når natta er som svartest, synger de om soloppgang. Jeg sto i skyggen, i regn og vind. Jeg var en fremmed til, du åpnet deg og lot meg inn. I was a child, angels in snow, humming in silhouettes in the dark, song he knew. The song has no words at all, let me in. Hearts that let me sing, the only change. Stay with me and me here, lie with me till morning is breaking, lover from a friend. Let me feel a part of you now, hear your body singing like heaven is breaking apart.
englene i snø vender igjen. Engler i snøen har sitt eget liv. De synger av vinteren, men når våren kommer, visner de. Engler i snøen har sin egen sang. De synger at alt som lever er om slutt en gang. Shadows and footsteps slowly pass me by. How can they see me now? The evening light's in their eyes. Angels are in the snow, they can't escape. Time comes, it disappears without a trace. Hold me, stay with me and be here. Lie with me till morning is breaking. Lover from a friend. Thank you.